En kommentar nå, rett før ilden. Jeg tror jeg er nesten stiv av skrekk, så det er foreløpig så er det ikke slett å få noe ut av meg nå. Så det er litt sånn... Men jakka på og alt der. Ja, jeg har fått ny jakke og sponsret og klær, så jeg er jo finere nå enn jeg var når jeg rei. Så bra. Lykke til da. Nå er krakken på plass. Ja, bra. Ja, det var stort, altså. Jeg kom jo her, jeg trodde det var hatteparade, vet du. Og så er det jo store greier for meg, og så hadde jeg glemt hatten.
Men alligevel, jeg har jo den her toalettveska som jeg bruker i stedet, og den er en nødløsning. Men det er tilbake til de som rei i går. Ja. Dronning Sonja, og var det Harald han med den svære maven? Nei, det var Ove Hansen. Ja. Jeg kjente han igjen. Ja. Det var, ja vel, men alligevel, ja. Det var noe av det største sett. Og at hun er tilbake, Sonja er jo nå. Hun så jo mye yngre ut den siste. Det var Martha Louise som rei. Ja, vel, Martha som rei, ja. Martha som rei, prinsesse Martha Louise som rei. Prinsesse, dronning, det som er ja. At jeg var helt i sur her, det er så mye flott. Ja, men her er mye konger og dronninger her på de her reidestelmene, altså. Men det, da så du i hvert fall Ove Hansen, som var, han er nemlig en gammel olympisk rytter. Ja, det var Ove Hansen du så. Det er Ove Hansen, ja, for det er kongen, det er jo Harald og Ove. Jeg stusset litt over det, ser du. Ja, det ringer litt, ser du. Ja, det var bare liksom der nede, så ble det en helt annen tanke. Ja. For jeg trodde ikke Harald rei sånn, i hvert fall til vanlig mål lenger. Nei, han har aldri ridd han. Nei, men han gjør vel da, men det var på avstand, jeg hadde ikke forresten brillene med meg den dagen, eller i går, sånn at nå jeg ville vel ha sett det på en hest. Ja. Men da er du fornøyd med Oslo Horsham og Tines comeback, det var fint, særlig med de konger, eller hun, Martha, og Ove Haraldsen, ja. Så var det Morten Hansen, ja. Han, så var det Morten Aasen. Ja, Aasen var med, Aasen var det. Ja, han er fin. Og så hadde vi med Marit. Marit var det hun holdt på. Ja, det står jeg. Marit er det, altså. Ja. Det er tøffe. Det er tøffe jenter. Jeg holdt ikke de da, for da hadde de vel brekt noen. Ja, det kunne gått ille. Det hadde ikke gått fint. Men vi sier takk for at du tok tiden. Ja, men da er det ikke nødvendig med den på, da. Så kanskje hvis du snur lillen. Hvis du snur den, så tror jeg det kanskje blir bedre. Sånn, ja. Å, herregud, sånn. Hvor fin du er! Ja, det var jo... Kjære, du er nesten som for den! Er det der? Nei. Jøssu nå, det er tøft, ja, så gøy. Da ses vi i AG. Ja, det skal vi få. Hårshow, altså. Yes, ja. Ikke inn i en vaskemaskin. Nei.